Hei, og velkommen til webinar for avviksoppgjøret. Vi skal i dette webinaret gå gjennom avviksoppgjøret for alle aktører, og da med spesielt fokus på et målepunkt og retting av et målepunkt. Så etter det skal vi gå gjennom spesifikt for nettselskap, og da med spesielt fokus på avviksoppgjør for utveksling, før vi avslutter med avviksoppgjøret spesifikt for tapsleverandøren, og da også snakker en del om regulert kraftleverandør. Under videoen ligger de spørsmålene som ble stilt da vi sendte dette avviksoppgjøret live. Og hvis dere har noen flere spørsmål, så må dere sende de til post@elub.no. Vi starter da med å gå gjennom avviksoppgjøret for alle. Vi skal da gå gjennom hva de forskjellige tallene og visningene er, og hvordan man kan feilsøke ett enkelt målepunkt. Og vi starter da med å være innlogget som kraftleverandør, for det er de som ser minst, men de ser cirka det samme som det netteier eller tapsleverandør vil se. Så først må man da gå inn på avviksoppgjør i fanen til venstre her. Da vil man se dette skjermbildet. Øverst her så kan man velge hvilket avgjør man skal se på. De som står med sånn helskrift, det er de ekte avviksoppgjørene, mens de som står i kursiv, det er det vi kaller voidinger eller krediteringer. Og de vil være helt like som de da ekte avviksoppgjørene, men vil ha motsatt fortegn. Så når dere er inne og ser, så bør dere se på de som står med vanlig skrift. Hvis du ser på et som står med kursiv, så vil det også være en rød strek på toppen som sier at det er et ikke gjeldende oppgjør. I ruta lengst til venstre så vil kraftleverandøren kunne se alle nettområdene de har målepunkter hvor det har skjedd endringer. Netteieren vil på samme måte kunne se alle nettområder de er netteiere for, med målepunkter hvor det har skjedd endringer. Man vil se et tall for kilowattimer her, og et beløp og antall målepunkter og navnet på nettområdet. Beløpet man ser vil for kraftleverandøren være det samme beløpet som står på fakturaen. Så når det står 150,66 kroner her, så betyr det at kraftleverandøren har gjort at det har skjedd endringer i dette nettområdet, som gjør at kraftleverandøren vil bli fakturert til sammen 150,66 kroner. Man vil kun motta én faktura for alle nettområdene, og hvis kraftleverandøren summerer opp alle tallene som står her, så skal de få samme tall som det som står på fakturaen. Hvis de får et positivt tall, så vil det da bli fakturert. Hvis de får et negativt tall, så vil det bli kreditert. Hvis vi så går videre over til høyre, så vil man kunne se periodefordelingen. Og da er den oransje boksen viser endringer som har skjedd mer enn en måned tilbake i tid, mens den blå boksen viser endringer som har skjedd den siste måneden. Tanken her er at man skal kjøre avviksoppgjøret én gang i måneden, så da vil den blå boksen vise endringer som kun er med i det siste avviksoppgjøret, mens den oransje viser endringer som har skjedd hvor det har vært kjørt avviksoppgjør tidligere. Da. Og der vil du igjen se den samme balansen som det du så på oversikt over nettområdet, 150,66. De to beløpene under viser de to, alle tall i samme retning, så alle de negative tallene og alle de positive tallene. Og summen av disse to tallene her blir da totalbeløpet for nettområdet. Fordelingen viser hvor mye som har skjedd den siste måneden mot hvor mye som har skjedd tidligere. Så her da, i dette eksempelet, så har alt skjedd den siste måneden. Hvis vi så går til boksen under, så vil man ha det delt opp i ATAM og APAM, og produksjon og forbruk. Og så den siste er da alt sammen. Hvor ATAM, det er for de timesavregnede punktene, mens APAM er for de profilavregnede punktene. Hvis vi da for eksempel trykker på APAM, som vi har her, så vil vi få opp en liste med alle målepunktene, hvor det har vært endringer. Alle profilavregnede målepunkter har vært endringer. Og her vil du da se at det har vært en økning på 534,79 kWh siden D pluss 5 ble kjørt, som vil tilsvare et beløp på 267,79 kroner.
Så det betyr at kraftleverandøren må betale 267,79 kroner for de ekstra kilowattimene som er blitt registrert siden D pluss 5 ble kjørt. Det vil automatisk være sortert på størst beløp, men man kan også velge andre ting man kan sortere på, som lavest beløp kilowattimer eller størst beløp kroner. Eller. Og så kan man også søke på postnummer og målepunkt i det. Så hvis jeg nå søker opp et målepunkt her, så vil jeg få opp dette målepunktet. Og hvis du da trykker på det, så vil du få opp mer detaljer nederst i visningen. Så her ser jeg at alle endringene for dette målepunktet har skjedd i juli. Og det er da to grafer her. En endring i kilowattimer og en forendring i kroner. Hvis jeg trykker på den, så vil jeg kunne få litt finere oppløsning. Jeg vil si at det er 28. og 29. juli endringen har skjedd i. Hvis jeg så trykker en gang til, så kommer jeg inn i en tabell som viser timesverdiene for dette målepunktet. Og da, lengst til venstre her, så vil du se verdien vi hadde innen avviksoppgjøret, det vil si på D pluss 5-kjøringen. Litt lenger til høyre, så vil du se endringen på det som hadde skjedd på D pluss 5-kjøringen, og de nyeste verdiene. Og så, lengst til høyre her, vil du kunne se de nyeste registrerte verdiene på dette målepunktet. Det at de er røde, betyr at det har vært en endring i målverdiene fra de forrige registrerte. Hvis de hadde vært svarte, så hadde det vært de samme målverdiene. Men det kan altså være samme målverdier hvis for eksempel det har vært bytte av kraftleverandør eller noen andre markedsprosesser som fører til at det blir mye avviksoppgjøret. Under målverdiene står det fem parametre. Forbruks- og produksjonstype viser forbrukstypen eller produksjonstypen målverdiene her. Så her er dette helt vanlig forbruk. Det kunne for eksempel vært tap. Avregningsmetode viser om det er profilavregnet eller timesavregnet eller ikke avregnet. Her er målepunktet profilavregnet i begge. Byttemetode gjelder kun for profilavregnende målepunkt og viser om målepunktet har da estimerte verdier eller målte verdier. Så dette hadde ved D pluss 5, det vi kaller FPPC-verdier, som er regnet ut fra JIP-en, ILUB, og så ble det sendt inn et periodevolum, og det ble regnet ut FPC-verdier, som er da endelig estimerte verdier, som vi har brukt regnet ut ved hjelp av volumet. Og du kan se at den er rød, som viser at det har endret byttemetode. Utelatt fra avregning vil være blank hvis målepunktet er med i avregningen, eller så vil det stå ja der hvis målepunktet ikke er med i avregningen. GLN viser hvem som eier målepunktet, hvem som har kontrakt med målepunktet, og kraftleverandører vil da kun se sitt eget GLN, mens netteiere vil kunne se GLN hvis det er to forskjellige kraftleverandører som har vært inne på målepunktet. Hvis man vil ha mer detaljer om hva som har skjedd med målepunktet, man kan for eksempel ville se om det har vært hva slags markedsprosesser som har skjedd på målepunktet. Man kan for eksempel ville se hva slags markedsprosesser som har skjedd på målepunktet, så anbefaler jeg å søke opp målepunktet her og gå inn på det. Og da, jeg har allerede søkt opp i en annen fane, kommer du inn på målepunktsinformasjonen. Her vil du kunne se hva slags markedsaktivitet det er og målepunktsinformasjon. Og hvis du viser historikk, så vil du kunne se hva slags endringer som har skjedd tilbake i tid. På dette målepunktet har det ikke vært noen endringer. Det eneste som har skjedd er at de har fått inn et volum, som har gjort at vi har regnet ut FPC-verdier. Så hvis du går inn på periodevolum, så vil du kunne se volumet ligge her. Og hvis du går inn på forbruksvolum, og finner den datoen, vi var i sted inne på 29. juli, så vil du kunne se de samme målverdiene ligger her, som det du så på det andre bildet. Her har det da vært en endring fra 2,2, som er på D pluss 5, til 2,78, som er etter vi har regnet ut nye verdier. Det er også mulig å få ut alt dette i en rapport. Man kan da gå inn på avviksoppgjørsdetaljer, og her kan man fylle ut en rekke parametre, og søke opp de samme resultatene som jeg viste i sted. Vi vil anbefale at man fyller ut så mye som mulig, da
da det vil gjøre søket raskere, og det vil være mindre sjanse for at det feiler. Vi har sett at hvis man prøver å få for mye data inn i rapporten, så kan den feile, og da må man gjøre søket litt mindre, slik at det blir mindre data. Jeg har nå fylt ut en del av verdiene, blant annet nettområdet og bruksdøgnet man skal søke på, og avstemningstiden er det tidspunktet hvor avviksoppgjøret ble kjørt. Og da kan du se jeg har fått opp alle målepunktene. Her er det da sortert på dag, så det er da alle endringer som har vært gjort for bruksdøgn 28.7. på dette målepunktet. Hvis man går nederst i rapporten, så kan man eksportere den. Og der kan man også bla seg gjennom da, og se alle sidene. Og når du eksporterer den, så kan du åpne den i Excel. Jeg har nå logget inn som netteier, og skal vise hva som er forskjellig for avgiftsoppgjøret sett fra et netteiers perspektiv. Og som dere kan se, så ser det veldig likt ut. Man har de samme nettområdene og oversikten over hvilke avgiftsoppgjør som er kjørt. Det som er for netteieren, er at beløpene vises på samme måte som for kraftlender, men netteier er jo ikke en part i avgiftsoppgjøret. Så det viktigste for netteieren er å sjekke at endringene som er gjort på målepunktet faktisk er riktig, og at måleverdiene som har kommet inn faktisk er riktig. Så derfor anbefaler vi jo at netteiere sorterer på størst beløp og går gjennom da de målepunktene som har størst endringer i kroneverdier. I tillegg så er det i denne ruta her i midten vil se litt annerledes ut for netteiere enn det den gjør for kraftleverandører. Det er her to ekstra linjer, hvor den ene er utveksling, og den andre er endring i totalt nettap. Så endring i totalt nettap, det vil da være de totale endringene som har skjedd, med da motsatt fortegn. Sånn som nettapet fungerer, vil det være motposten mot alle andre endringer i avgiftsoppgjøret. Så hvis et målepunkt får et ekstra forbruk på 100 kWh, så betyr det at nettapet må ha minket med 100 kWh. Så det tallet her vil da være summen av alle de andre tallene. Utvekslingen står også her, men det du kan se er at hvis jeg trykker på utvekslingen, så vil jeg ikke få noen visning her. Og dette er fordi at Elhub er ikke ansvarlig for avgiftsoppgjør for utveksling. Vi vil generere underlaget og sende det ut til netteierne, men det vil ikke bli laget noen fakturaer, og vi vil ikke følge opp selve oppgjøret når det gjelder avgiftsoppgjør for utveksling. Hvis man skal kunne se detaljene for avgiftsoppgjør på utveksling, så vil man ikke kunne gjøre det på denne siden, men man må da gå på avgiftsoppgjørsdetaljer. På denne siden vil man kun kunne se at det har vært endringer i utveksling etter det pluss 5. Hvis man trykker på avgiftsoppgjørsdetaljer, så vil man få opp en visning. Man kan søke opp rapporten for dette avgiftsoppgjøret. Og hvis man da velger kategori utveksling, så vil man kun få opp utvekslingspunktene. Man må da også velge kolonneverdien kraftleverandører, så må man velge alle kolonneverdier. Og de man må fylle inn bruksdøgnet man er interessert i. Man kan da fylle inn for eksempel fra go-live til nå. Og så må man velge den avstemningstiden, som da er det tidspunktet avviksoppgjøret ble kjørt på. Da vil man få opp alle endringer som er skjedd på et utvekslingspunkt etter det pluss 5 per dag. Og man vil da kunne se målepunktet, og så vil man kunne se nettområdet, som det er sitt eget nettområde, og nabonettområdet, som da er naboen sitt nettområde. Ut fra dette underlaget, så må da netteierne sammen bli enige om hvordan oppgjøret skal foregå, og hvem som lager fakturaen, og sånne ting. Man må også merke seg at hvis det har skjedd endringer etter det pluss 5 er kjørt for det ene nettområdet, mens før det er kjørt for det andre nettområdet, så skal det ikke bli gjort et oppgjør. Men denne situasjonen står nærmere beskrevet på
avviksoppgjør for utveksling, den guiden vi har laget som ligger på lo.no. Så jeg vil anbefale dere å gå inn og lese den hvis dere har et avviksoppgjør for utveksling. Men dere må da altså lage denne rapporten, og nederst her så kan man da eksportere den, så får man opp i Excel. Det siste vi skal vise i dag er hvordan avviksoppgjøret for tapsleverandøren, og også da regulert kraftleverandør, vil se ut. Så vi er da logget inn som Maskot AS, som da er regulert kraftleverandør, og tapsleverandør for dette nettområdet. Det er to ting. Man kan være både regulert kraftleverandør og tapsleverandør for dette området, eller man kan være bare tapsleverandør, men de vil altså se avviksoppgjørsbildet på samme måte. Hvis man kun er regulert kraftleverandør for dette området, så vil man se det som en vanlig kraftleverandør. Man kan da følge den guiden. Så da er jeg altså logget inn som Maskot, som for dette nettområdet faktisk bare er tapsleverandør. Og du kan se at bildet ser veldig likt ut som for netteier. Tapsleverandør vil kunne se alle endringer som er gjort på alle målepunkter i nettområdet. De vil også kunne se endringen i totalt nettap, og endringen da i utveksling. Det er denne endringen i totalt nettap som jo er det som er viktig for tapsleverandør. En tapsleverandør vil være motposten for alle endringer som er gjort på målepunktene. Hvis for eksempel forbruket øker på et målepunkt med 100 kWh, så betyr det at nettapet må ha minket med 100 kWh. Og det betyr da at kraftleverandøren må betale inn den tilsvarende beløpet, og BCL-en vil da få betalt det tilsvarende beløpet. På dette bildet, selv om du er logget inn som tapsleverandør, så vil du se akkurat det samme som det netteier ville gjort, eller en vanlig kraftleverandør. Og det betyr at her, når det da står en balanse, så vil det være for tapsleverandøren motsatt av det det var for kraftleverandøren. Så for en vanlig kraftleverandør så var altså en balanse på 41.630 kroner det samme som det som sto på fakturaen. For tapsleverandøren vil det da være omvendt. Så det betyr at her, når det står 41.630 kroner, så vil tapsleverandøren få en kredittnota fra Elub på 41.630 kroner. Det samme gjelder alle beløpene på enkeltmålepunkter. Hvis jeg går for eksempel på APAM, så kan du se at det har vært en endring på at en økning på 515 kW, som betyr at kraftleverandøren må betale inn 257 kroner, som betyr at tapsleverandøren for dette målepunktet da vil få utbetalt 257 kroner fra Elub. Det er en ting tapsleverandøren kan, som verken netteier eller kraftleverandør kan, er å sortere på kraftleverandør istedenfor på målepunkt. Da vil tapsleverandøren få opp alle kraftleverandørene i nettområdet, og hvor mye de skylder. Hvis du er både tapsleverandør og kraftleverandør for ditt nettområde, så vil du se at du får to poster. En som er for regulert kraftleverandør, og en som er for tapsleverandør. Hvis du er både regulert kraftleverandør og tapsleverandør, så vil du også få to fakturaer. Du vil få en som er for regulert kraftleverandør på det beløpet her. Og da vil altså for regulert kraftleverandør, så vil det være samme beløp på ILUB som det vil være på fakturaen. Så det betyr at det vil være minus 7157 i dette tilfellet. Som betyr at regulert kraftleverandør ville fått en kredittnota på 7157 kroner. Altså bli utbetalt 7157 kroner. For tapsleverandøren, som det er motpost for alle, så vil det da være summen av alle disse beløpene de får utbetalt.
Så det vil si det som står her, som vi var i starten, som vi sa i starten. Det er ett unntak til dette, og det er hvis det har vært endringer på målepunkter uten kraftleverandør. Det er en del målepunkter i Elhub som ligger uten kontrakter, og disse vil på D pluss 5-kjøringen bli regnet inn i nettapet. Det vil si at da er kraftleverandør for nettapp både post og motpost i oppgjøret, og det vil dermed bli nullet. Alle disse totalsummen for disse beløpene, hvor det har vært endringer på målepunkt uten kraftleverandør, vil også stå her i denne oversikten. Og det er det beløpet som står for BSL her. Jeg har valgt å vise dette i et annet oppgjør, som hadde litt lettere tall å regne med. Og her kan man da se at det totalt er endringer til 505,93 kroner. Og så ser man at på BSL-posten så er det endringer på 28,8 kroner. Og det betyr at det har vært endringer på målepunkter uten kontrakter på da totalt 28,08 kroner. Det BSL-en da vil bli fakturert, er det beløpet her, 505,93, minus det beløpet der, 28,08. Så det vil da bli 480 et eller annet. Og så må man huske at BSL-en vil være motsatt av vanlig kraftleverandør, så det vil bety at de da får en kredittnota på 480 et eller annet kroner.